Er en klokkade på en av fotbollsveteranen. Vet du, Ronny? Ja, da, og på det hjørnesparket så hadde Stabæk ingen spillere inn i 16-meter. Jo, straffespark er jo nesten like lett som et avspark. Ja, det er herlig. Det dirrer og pirrer i meg. Hva kan du tatt ut dommeren i første og tatt inn? Kjæredommeren eller linjemann? Hva med stolthet? Hva med drakta? Hva med kulturen? Vi har spilt i tippeliga siden 75. Nå er det keeperen i Grunsen som har ballet. Spiller ut høyre og kan skape om ingen. Er det et spørsmål du retter til meg i måneder? Skåring! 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 Bogusten igjen! Erik Huseklubb! Du var i kjønnskoden, så det var jo moderne tid. Oi, her ble det ikke mål. Oi, oi, oi. Det var bra med angrepp der. Vi er inne i 16 meter. Vi skal ta med det, og det kommer et skudd inn. Det er gol! Det er gol igjen! Det er gol igjen! Det var i frise, Deli. Sorry.